Hjertelig velkommen til Syng med oss, julespesial. Om litt får vi besøk av en flott artist og noen alldeles bedårende sangjente. Men aller først, vi har alle våre juleminne, og den neste sangen er en viktig del av vår juletradisjon. For mange av oss er Alf Prøysen selve essensen av jul. Og hvem skulle vel ikke ønsket at vi kunne vært 4 år i romjul? En skille våre 4 år i romjul, og kjente jenta som var nesten 5. Begge skoene har kledd seg ut med masker og gått som julebok til et bestemors hjem. Og klokken den skulle være midt på dagen, og veien den skulle være lett å gå. Og alle hundene de skulle være inne, og alle biler de skulle bare stå. Og hvis en møtte unger langs med veien som gjorde narr og ville være med, da skulle en hatt en bror i 5. klasse som rydda vei så folk fikk gå i fred. Og bestemorhuset det skulle liksom sove, og bak gardinen klampa inn på høge hæler og sagt på julebokmål god dag, god dag. Og djupt i stolen skulle hun bestemor svare, så kom det julebok til en stakkar likevel. En sko av våre 4 år i romjul, når jula lyser Tusen takk. Nå skal dere få møte en dame som er sanger, låtskriver og karmøybu. Hun klær opp salme, gospel og lovsang i roots og countrydrakt. Og denne dama kommer fra en stor familie der sang alltid har stått i sentrum. Hun har holdt på med musikk i over 40 år, og de siste 15 åra har hun dryssa julestemning over publikum gjennom julekonserter hjemme på Åkra og ellers i Norges land. Ta godt imot selveste julestjerna, Synnøve Aanensen. Så kjekt å ha deg her. Du, tusen takk. Veldig kjekt å være her. Du, hva er ditt forhold til jul? Jule, ja, det er så mange ting. Det er jo, jule er jo stappet av tradisjoner, og det er julemat og juleselskaper og ikke minst julekonserter og julesanger. Det er veldig viktig. Og i år så blir det ikke så fryktelig mange julekonserter som du er vant med å ha. Nei, det blir dessverre ikke det. Noe er avlyst, dessverre. Så ja, det er ikke noe å gjøre med det. Veldig kjipt. Ja, det forstår jeg. Men vi satser på at 2021
blir et godt år for med alle. Med håpet på det. Med håp. Ja. du har gjort veldig masse. Du har til og med gitt ut musikk på kassett. Det har jeg. Opp til flere kassetter. Hvor mange kassetter har du gitt ut? Tre kassetter. Ja, en av jeg var 11, og en av jeg var 13, og en av jeg var 16. Og så har du gitt ut en del serier. Ja. Og du opptrådde på TV 2 i lag med Sondre Bratland. Fortell om det. Ja, jeg skulle spille en juleplate, og så... Og så vet jeg, var jeg i studio tidligere, og så var det Sondre hadde nevnt meg da i en setning der, så tenkte jeg, kanskje at jeg kunne fått ham med på en sang. Og han svarte ja med en gang, vet du, og så treftes vi i kirka, og spilte inn der, før han skulle ha en konsert. Og ja, var veldig kjekt. En fantastisk artist, og person i det hele tatt. Mm. Så fikk vi komme til TV 2 og synge denne julesangen da. Og nå er du på TV Haugaland. Ja, nå er du på TV Haugaland. Ikke verst. Nei, sant? Du har jo gospel i ryggraden, vil jeg tro. Og country. Ja, jo. Mm-hmm. Så den første julesangen din er bra country-trykke. Ja. Og gospel. Country-gospel, ja. Den er jo det. Ja, det er jo mange som er veldig glad i den sangen der. Og det er Go Tell It Under Mountain. Den gleder vi oss til. Ja. Vær så god, Synnøve Onsen. Tusen takk. Takk til Synnøve Ånesen og Hibbi Mannes. Heldigvis så kommer de tilbake om litt. Den neste julesangen vi skal ta er en skandinavisk julesalme, skrevet av den danske biskopen og salmedikteren Hans Adolf Brorsson. Denne salmen ble første gang trykt i 1732. Og personlig så synes jeg at dette er den aller fineste julesalmen vi har. Ikke minst på grunn av den poetiske teksten og skildringen av julens budskap. Mitt hjerte alltid vanker.
Der samles mine tanker som i sin hovedsorg. Der er min lengsel hjemme. Der har min tro sin skatt. Jeg kan deg velsignet julenatt. Den mørke stall skal være mitt hjertes brydes låt. Der kan tusen takk. Nå har vi heldigvis fått Synnøve inn igjen. Vi har fått Hibby, og vi har fått altså julestjernene våre, disse fine jentene. Og Synnøve, nå har du vært innom gospel, country, julesang. Ja. Nå skal vi øve på noe annet. Hva skal vi høre nå? Nå skal vi øve på en av de kanskje mest sungne, en av de. Som er glade jul. Og det er jo en ja, sikkert, vet ikke om det er en av de eldste, men i alle fall så ble den skreven når det var kirkeorgelet var øylagt, og så måtte de skrive en sang som de kunne spille til gitar. Og da skrev de faktisk glade jul. Fantastisk, ja. Det visste jeg ikke. Nei, og det er historien. Da passer det bra at gitaren er med, ja. Synnøve. Vær så god, her er glade jul. Glade jul, hellige jul, engledalen er i skjul, hit de flyver med paradisgrønn.
Tusen takk til Synnøve Onsen. Oslo Gospel Choir gav i 1992 ut en juleplate som hette «Tusen julelys». Da ble vi kjent med en helt ny julesang, som var skrevet av dirigenten i koret, Tore Aas, og med tekst av Eivind Skjeie. Siden da har denne sangen blitt en av våre kjære julesanger. Og jeg er så glad for at jeg har med meg denne fine gjengen til å synge «En stjerne skinner i natt». Stjerneskinn og hører
sangjentene, altså. For en bukett. Tusen takk. Da vi kommet til veis ende i programmet vårt. Tusen takk til Synnøve Aanensen, Hibbi Mannes og sangjentene som hjelper oss med å få den gode julestemningen. Ingen jul uten den aller fineste julesangen vi har. En verdig avslutning på dagens program. Tusen takk for at du var med oss på Syng med oss i dag. Ha ei riktig god jul og et fredelig nyttår.